I don't wanna. Nej, jag ställer noll hype för starten. Vad har vi på? I can't do this. Okej. Så shifty. Oj. Shifty? Ja, vi går shifty. Jag liker shifty. Oj, jag tänkte först bli en game om, så tänkte jag inte det. Det är Fortnite, så jag tror kanske jag gör någon mer extrem med det. Det blir säkert sån in-game, så folk kommer att bli tilta. Ja, så kommer de ta det bort ett senare. Ja. Ja, men da kan vi jo bare jobbe oppover, vet du. Ja, ja, ja. Du vet nå, du vet hva som skjer når du kommer helt til bunns. Ja, da går det bare oppover. Ja. Ok, jeg vil alle sammen skal samle seg. Alle damen. Oh my god. Takk meg. Jeg fant lama. Hallo? Min lama, min lama, min lama, min lama! Guys, please. Det er nok av lama til alle. Min lama er for farlig, sikkert. Gitt! Ah, jeg fikk noe da. Må jeg her? Jeg skal stille meg. Siden du er veldig glad i Deagle, så... Oi, faen. Nei, faen, jeg droppet litt for mye. Nei, ikke det. Gi meg shotgunen min! Jeg tror... Hva skal man falle med? Dips! Dips. Shotgun. Det er ikke det samme som med dips. Kom igjen. Jeg vet ikke, befeist! Nei, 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 ikke dere kan ta han! Hæ? Ja. Nei, bare gå opp til faen, det går fint. Okay. Det er ikke spesielt som skjer der oppe. Jeg kommer ikke opp dit. Fordi jeg hørte det også, hallo. Jeg så det. Åh, det er litt ekkelt. Uve is a musky. What? Uve is a musky. De to stykker inn igjen. Vi kan ødelegge det, liksom, men... Hvis de ser oss, og de faktisk klarer å styre, så er vi fucked. Så vi klarer å skytte ut piloten. Jeg hadde sett oss. Ah! Jeg traff en annen. Ok, jeg tok 60 liv av selve gunneren på den lengste øke. Å, har vi tatt den? De har bare 1000 liv, by the way. Jeg tror vi tatt den. Åh, shit! Ja. Kom, da! Ser dere den? Åh! Nice! Har dere øl av de? Hæ, hjelp meg! Jeg er jævlig ute oppe! Ok. Er det på zonen her? Fuck, jeg fikk smidget! Og nok, ass. Nok ut på det. Ja, jeg nokte han. Det er fyr rett der nede! Oi, han falt ned, han døde. Nice, fuck yes. Han gikk i trap, han gikk i trap. Hvorfor gikk i trap? Hva er trap? Jeg sliter å komme en gang. Ser du det? Men stormen, by the way. Ja, ganske nærmest... Ja, jeg løper deg. See ya. Run. Run, Uwe! Run, Uwe, desu! Kawaii! Desu? Desu? Desu-ne... Desu-ne, Uwe! Lea! Faya? Liker du ljus? Vi får skytte det! Ok.
en 150. Oi, beklager. Den lenger bak her. Ah, tre i veien. Ah, de feiter hverandre. Nice. Det er noe som rasset til boots inn i zonen. Men stormen ved vei. Det er rett siden av meg. Vanlig AR. Han er under deg. Hey. Rett over deg. Fine. Oh, han er skadet. Jeg får lemmer, ikke morsom. Nice. Nice. Good luck, guys. Ooh, er det free kills? Du vet ikke, vi må komme så lenge opp, da. Vi går over begge til snart, da. Her bare bygger jeg, så. Åh, vent, han tok meg. Ah. Jesus fuck. GG. Min var litt den sangen som du driver selv noen ganger. Hva er det? Den der sangen. Eller noen snakker i hvert fall. Mm. Snakker sånn normalt, og så går vi litt sånn. Liksom. Det finnes faktisk litt å gå inn på GTA Roleplay. Å ja, du vil det? Ja, litt for at det er en streamer der som jeg troller før der. Det synes jeg er gøy, for at han er jo politien der. Han er jo head leader av politien der. Mm-hmm. Så jeg går inn og er der jeg føler. Det er whitelist. Nei, men dette er sånn open server. That's fine. Yes. Wow, you're killing everyone, dude. Yeah, man. Oh, yeah. I'm the best brothers. I'm the best Fortnite player in the entire world. Wait a minute. Wait. Yeah, man, it's just blah, eh? What? You would have a monster, though. Yo, right under me. Hey, hold on. Høyre natt, da. Han tok selvmorden, nei! Åh! Han er der under dere. Jeg ble den! Nice! Se, Mushi, kom her. Jeg vil heller dele litt med deg en brage. Kom an, da. Åh, Uru! Uru, det er sånn! Hvis du liksom kom med vennskap litt, skulle du fått disse to før du begynte, så hadde du fått litt mer liv. Men det går fint. Vennskapet mitt er ikke verdt det. Åh, jeg. Jeg trenger mye. Åh, ok, boy. Bare vær sånn, du. Nei, du tror jeg for langt, for nå har jeg hørt. Ganske høyre, du. Ganske vondt. Tenk på meg, da. Tenk på meg, ikke hørt. Jeg tror ikke hvordan jeg gjør det, det er bare stedet mellom to. Ingen brev sier det, Mushi. Nå ble jeg hørt, da. Mushi, ti still på deg.
Never show me respect, you don't. Så allt här handlar om dig, Mushi. Åh, det är så här. Sluta vara så jävla dramatisk. Fan, jag har problem med det här. Tänk att du stöttar. Okay. Och så vi bara lekte med dig och så kommer du här sådana... sådana... Och tror som att vi inte bryr sig om dig så tar du själv mot... Herregud. Alltså, jag vet inte hur du vänder dig. Helt ut hur du vänder. Ja. Vodka. Friendship over. Jag kanske bara förlater gamet, vet du vad? Åh, hjälp så pass. Jag är verkligen hurt for against. Alla individer till Mushen, no, I have no all friend. By myself. Du kan vara chefen och alla chefen till Mush. Yeah. Okay. Det var chef enemy, men det var chester då. Och jag skulle ha det i bandage. Okej, okay, det var skickligt att du gjort det mig. Det var skickligt att du gjort det. Jag har bandage till pojken. Ja, men vi ska göra det en gång. Du ska s... Nej, inte. Det är tajt. Inte upp på dig som väg, fan jag. Inte gör så. Nej. Jag har inte det som är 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 det. Ägg! Kast det, Mushi! Alltså, det var ett fall jag att du gick på min sysselsäll. Jag vet inte hvorfor du...